Hvem er du? Hvem er du? Henning Mitte. Henning? Selvfølgelig vet jeg hvem du er. Henning Mitte. 15 000 abonnenter som du har kastet bort. Uansett, ettersom du ikke har gjort med den gaven du hadde, skal du bli her hos oss du nå. Se på oss med en ferie, eller en rehabilitering. Ingen sosiale medier, ingen venner, ingenting å gjøre. Du skal sitte her, du. Tenk på hva du har gjort. Hei, hei Niklas, det er Henning. Hallo Henning, går det bra? Du, bor du fortsatt i Trondheim? Jo, jeg bor fortsatt i Trondheim, og hvorfor lurer du? Du, jeg har en skikkelig knipe. Du har ikke et sted jeg kan krasje for natta. Jeg har et ekstra rom, da. Kan jeg... Sef, bare kom innom. Takk, takk. Ha det, ha det.